Og mitt hjerte at mennesker skal finne ut sin verdi. Bare vit dette her. Vit dette her. Vit dette her. Du elsket av Gud. Det det eneste du trenger å vite. Velkommen, som sagt, skal du være inn på disse sidene, og jeg håper at virkelig disse sidene kan få lov til å være med på å hjelpe deg. For det mitt hjerte, mitt hjertes ønske, det virkelig dette her, at mennesker skal oppdage en ting, oppdage hvem Gud oppdage hvem de er. Og det de to tingene som har vært fokuset egentlig de siste 5 ukene på undervisningen min også. Og for så vidt også har det vært mitt fokus de siste 10 årene nesten. Eller for 10 år siden så fokuserte jeg veldig mye på dette her, men det så begynte jeg å oppdage noe, en del ting om Gud. Jeg var blant annet syk. Jeg har gått litt ned igjen, men jeg var oppe i nesten i 90 kilo på det meste, men når jeg var syk, så var jeg nede i 50 kilo, så det var en ganske stor forskjell. Og jeg har faktisk bilder av det også, hvordan jeg så ut for en 10 år siden. Så jeg sleit med en sykdom i meg en del år, og så begynte jeg å oppdage en del ting om Gud som jeg hadde noen løgner om, som jeg hadde trodd om Gud, og så videre, om det med sykdom og så videre, så jeg en del løgner, og spesielt om Gud, hvordan Gud så på meg. Og det var med på å begynne å sette meg i frihet. Men jeg tror virkelig det som satte meg i frihet, det var når jeg begynte å se også hvem jeg var. Og det var en åpenbaring som virkelig satte meg i frihet. For jeg så på meg selv av og til som en litt sånn delvis synder, delvis hellig person på en måte. Litt sånn, nesten litt sånn schizofren person egentlig. At jeg var litt ond og litt god, og jeg visste ikke helt hvem jeg egentlig var. Jeg hadde et identitetsproblem, og jeg tror at veldig mange mennesker har nettopp det problemet. De har et identitetsproblem. De ser ikke i sannhet hvem de er. Og det er det jeg ønsker at du skal oppdage. Og jeg har sagt dette her før, at kristenlivet, det handler ikke om et strev, og det handler ikke om å prøve å bli noe du ikke er. Men det handler om å oppdage hvem du er. Hvem du er skapt til å være. Vi sier dette her, disse uttrykkene, ikke sant? At du er verdifull, og vi vet vel om at du er verdifull, at du er viktig her og nå. Jeg hadde en sang som på 90-tallet, 80-90-tallet. Husker jeg, og jeg likte den sangen veldig godt. Og jeg sang den ganske mye selv, husker jeg. Jeg likte å synge, og jeg sang den der selv også. Og vi sier disse tingene, og det er sant. Du er verdifull. Men på den andre siden så hadde jeg en følelse at jeg ikke var så veldig verdifull. At ikke Gud så veldig mye verdifull på meg. At jeg ikke var så veldig verdifull i hans øyne. Spesielt når jeg synda. Eller gjorde noe galt. Og jeg var en strevende kristen. Jeg prøvde å få til kristenlivet mitt. Jeg prøvde å leve hellig. Jeg prøvde å lese i Bibelen. Jeg prøvde å gjøre alle disse tingene. Og jeg gjorde det ganske bra også. Men jeg følte jeg aldri gjorde det bra nok. Og det er ikke sånn i dag at i dag så leser jeg ikke Bibelen og ber jeg ikke lenger og så videre. Absolutt ikke. Jeg tror jeg ber mer nå enn jeg har gjort noen gang før. Og jeg leser mer, og jeg studerer kanskje mer i Bibelen og leser ting og så videre. Nå har det blitt litt mindre etter at jeg har fått meg familie, og det har sine naturlige årsaker. Men jeg elsker å studere Guds ord. Jeg elsker å studere Guds ord. Og av og til så min kone og meg også av og til leser Bibelen sammen, og faktisk i disse dager, før så hørte jeg veldig mye på undervisning, men kona mi også hun er en gudfryktig kvinne, så hun der av og til bare å lytte på henne, hun hører på noen undervisning hun også, og av og til bare å lytte på henne, så oppmuntrer hun meg ganske mye egentlig, rundt om disse tingene også, om å oppdage hvem Gud og hva vi allerede har fått, og så videre. Og det er så viktig å minne hverandre om det. Viktig å minne hverandre om hvem vi og hva vi allerede har fått. Det handler ikke om å bli noe du ikke men det handler om å oppdage hvem du og hva du har. Og hva du har fått allerede. Gud har sa til deg, det var ferdig, eller Jesus sa det. It is finished. Det fullbrakt. Gud sa at det ferdig. Og når han sa det, så var det ferdig. Alt var ferdig. Det var bare å ta for deg og ta det imot i tro. Alt handler om det å ta det imot i tro. Alt fra helbredelse til,
til hellighet og så videre, men også sjelig helbredelse. Alt handler om å oppdage hva du allerede har, og hva du allerede har fått, hva Jesus allerede har gjort for deg, og hva du allerede har. Det er det hele kristenlivet egentlig handler om. Jeg har sagt dette her før, jeg sa dette tidligere, at kristenlivet er en oppdagelsesreise. Det er ikke hele tiden prøve å finne hva som er rett, hva som er galt, hva jeg gjør galt, hva jeg gjør rett, og så videre. Og det er ikke det at vi skal være helt ukritiske, som snakker, så sier vi egentlig ikke det heller, men du må ha fokuset riktig. Du må ha fokuset på hva du i sannhet er, først og alt. Og det vil ta hand om alt det andre. Hvis du har fokuset på kjærligheten, på hvem Gud er, og at faktisk kjærligheten bor på innsiden av deg, at kjærligheten har tatt bolig i deg allerede, og hvem som har tatt bolig i deg, og hvem som du lever sammen med nå, hvis ditt fokus er på det, så vil det ta hånd om alle de andre tingene. Det vil ta hånd om alle syndeproblemer du sliter med. Det vil ta hånd om Gud vil lede deg. Nåden, den vil lede deg til å gjøre det som er rett, og det som er riktig. Nåden er ikke en unnskyldning til å synde, men den vil lede deg, den vil hjelpe deg, den vil gi deg kraft til å gjøre det som er rett. Den vil vise deg hva som er rett. Kjærligheten og nåden, og kjærligheten er egentlig noe av det samme. Kjærligheten er en person, nåden er en person som er Jesus. Jesus er kjærligheten, Jesus er nåden. Og det handler om å følge ham, og han vil lede deg. Nåden vil lede deg, kjærligheten vil lede deg til å gjøre det som er rett. Og du trenger å finne ut av hvem det er. Du vet at hvis du har et bilde av Gud, at Gud han er en slags schizofren Gud, at han er liksom, litt sånn humørsyk av og til, eller at han er sint og så videre, så vil du reflektere det bildet også i din personlighet. Og til andre mennesker, så vil du reflektere det. Det bildet du har av Gud, han som skapte deg, det bildet du har av skaperen, det vil også du reflektere til andre mennesker. Og jeg vet at det er en del mennesker som sliter med bildet av Gud du finner i Det gamle testamentet og Det nye testamentet. Og jeg har ikke tid til å gå veldig dypt inn i dette her. Det er en pastor som snakker en del om dette her. Men han har skrevet en bok om dette her. Han har studert dette her en del. Men, så jeg skal ikke gå i dybden på dette her nå. Jeg skal prøve å holde denne undervisningen ikke så veldig lang i dag, faktisk. Jeg skal prøve å gjøre den så kort som mulig. Men de bildene vi ser av Gud i Det gamle testamentet er egentlig stykkevis og delt. Vi ser ikke det hele bildet av Gud, hvem Gud er. Husk at det er skrevet av personer også som hadde et bilde av Gud. Og vi så bare stykkevis og delt i Det gamle testamentet. Men det sanne bildet av Gud, det ser vi gjennom Jesus Kristus. Hvis du leser litt i Paulus sine brev, så snakker han om denne hemmeligheten som var fra begynnelsen av, og så videre. Og du kan se også at i Hebrebrevet så snakker han om dette her, at Jesus han er et eksakt representant, står det på engelsk egentlig, av hvem Gud er. Hvem Gud i sannhet er. Og Jesus representerer hvem Gud i sannhet er. Så hvis du skal finne ut av hvem Gud er, så må vi se på Jesus. Hvem i sannhet er, så må vi se på Jesus. Og ikke sant, når vi studerer både Gamle Testamentet og Nye Testamentet, så kan vi nesten se ut som Gud er litt schizofren. At han er av og til sint, og av og til så er han snill, og så videre. Men det er en ting som også er veldig viktig å se. Og det her vil mange gå feil. Gud kan bli sint. Men selv hans sinne er kjærlighet. Og hans vrede, hans sinne er faktisk kjærlighet. Og jeg har heller ikke til å gå inn på det. Men du vet at Gud han er kjærlighet, står det. I 1. Johannes så står det at Gud han er kjærlighet. Gud er kjærlighet, hva kjærlighet er. Men det er mange som misforstår dette her. Man snakker om at ja, Gud han har kjærlighet. Det er liksom en av hans attributer, hva du sier for noen attributer,
attributes på engelsk. En av hans karakteristikker på en måte. Det er liksom litt sånn, han er, det er en del av han er kjærlighet. Han er kjærlighet, han er nåde, han er god, han er på en måte, han er disse forskjellige tingene, men han er også hevngjerrig på en måte, eller han er sint, han er en dommer, han skal ha en dømmer og så videre, han er dommer og så videre. Og man har disse forskjellige tingene på Gud, og man liksom ramser opp disse forskjellige tingene som Gud er, og som du for så vidt finner i Bibelen. Og så har, liksom, har man en boks der Gud er kjærlighet også. Men du vet at Bibelen snakker om at Gud, han er 1. Johannes. Bare les 1. Johannes. Da står det to ganger. Gud, han er kjærlighet. Han er hva kjærlighet er. Han har ikke kjærlighet. Gud har ikke kjærlighet. Han er det. Det er hans vesen, det er hva kjærligheten er. Så derfor så trenger du å studere hvem Gud virkelig er. Og finne ut av hvem Gud virkelig er. Og det er det som... jeg vet ikke hvordan jeg skal si dette her sånn. Men det har vært sånn... helt fra begynnelsen av så har det vært en fiende som har vært ute etter menneske til å forvrenge en bilde av hvem Gud er. Og som ønsker å fortelle at Gud, han er ikke helt god. Du kan ikke helt stole på han. Gud, han er omtrent en schizofren Gud som du ikke helt vet hvor du har henne, og så videre. Og religiøsitet også, religion og religiøsitet og så videre har forvirret bildet av hvem Gud i sannhet er. Og religiøsitet, religion, gir ofte et tosidig bilde av Gud, hvem Gud er, og også hvem vi er. Kanskje spesielt det siste også, hvem vi i sannhet er. Og jeg var en person i veldig mange år, som var veldig forvirret rundt dette her, om Guds identitet og min identitet i ham, hvem jeg var. Og dette er noe som henger sammen. Hvis du ikke helt vet Guds identitet, hvis du ikke helt vet hvem Gud er, du vet at Gud, han skapte deg. Han skapte deg i sitt bilde. Og hvis ikke du vet hvem Gud er, så vil du også være en forvirret person. Og det er faktisk det er gjennom Jesus Kristus og Gud at du finner tilbake igjen til den du i sannhet er. Han som skapte deg, for han er skaperen. Han skapte deg, og det er gjennom ham at du vil finne tilbake igjen til hvem du er. Og det vil sette deg frihet. Det vil sette deg frihet fra frustrasjon. Det vil helbrede ditt sønderbrutte hjerte hvis du har det. Og det vil sette deg frihet hvis du begynner å forstå det. Hvis du virkelig begynner å forstå hvem du i sannhet er. Og du trenger ikke å prøve å bli noe du ikke er, men det handler om å finne ut hvem du i sannhet er. Allerede blitt. Og jeg gjentar meg selv, men jeg ønsker at du skal få tak i dette her, fordi det er så mange kristne som ikke får tak i dette her, som ikke ser dette her. Og jeg selv trenger å minne meg om dette her, for jeg har blitt programmert. Jeg har blitt så programmert til å tenke feil om meg selv, hvem jeg er. Og når jeg begynner å tenke feil om hvem jeg er, så handler jeg også feil. Så gjør jeg feil. Så gjør jeg ting som ikke er bra, kanskje mot kona mi, eller mot barna mine, eller mot de jeg jobber sammen med, mot teamet mitt, eller noe sånt nå. Så sier jeg kanskje ting jeg ikke burde sagt, så gjør jeg ting jeg kanskje ikke burde ha sagt. Og jeg gjør de tingene fordi jeg glemmer hvem jeg i sannhet er. Men når jeg finner ut, og når jeg vet det mer og mer, hvem jeg er, og det bildet som jeg har skapt i, så vil jeg bli dannet mer og mer lik det bildet som jeg har blitt skapt i. Og jeg hørte at det var litt når jeg vokste opp også, så hørte jeg litt på den ene siden at Gud, han sto bak alle de gale tingene som skjedde også, at Gud hadde vilje med alle ting. Og det er bare et bilde som på en måte mange hadde av Gud egentlig, at på den ene siden så liksom Gud tillot at alt skjedde. Og at Gud ofte var dømmende. Han var ofte sint, spesielt på synd, og hvis vi gjorde synd, og så videre, så var han veldig sint, og så videre.
Og vi måtte gå i skammekroken omtrent noen dager. Vi burde i hvert fall ikke nærme oss han på noen dager. Vi burde i hvert fall bevise overfor han, så du burde lese litt mer, du burde be for andre mennesker, gjøre forbønn for andre mennesker mer, og be mer, og så videre, og kanskje gå fram på første rad på, ikke sant, på sånne møter som man hadde sett når jeg var mindre, oppå å si. Så hadde vi noen teltmøter, husker jeg, eller på søndagsmøter også. Og selv jeg personlig hadde liksom veldig fokus på dette her, at mennesker måtte komme fram, og de måtte bekjenne sine synder. Jeg husker at jeg målte, jeg dro en del rundt i en del menigheter for en 20 år siden i Norge. Nå jobber jeg i Thailand, så jeg har egentlig ikke vært i så mye i Norge de siste 10 årene. Men jeg husker at for 20 år siden så dro jeg en del rundt, og jeg målte nesten opp imot hvor suksessfull jeg var med å få mennesker fram, få mennesker til å føle seg dårlig om seg selv, føles at det er noen store, gale syndere som har gjort masse galt, og så videre. Og prøve å få mennesker fram så at, og be for dem, og at de skulle bekjenne sine synder, og så videre. Og hvis de bare gjorde det, så var på en måte, ja, så var det, da var ting i orden, på en måte. Og da var kanskje Gud fornøyd. Og jeg satt litt med det bildet med at Gud, han var ofte sint og dømmende. At han dømte meg ofte for min synd. Så jeg måtte skynde meg å bekjenne mine synder. Det er derfor av og til jeg ønsket at mennesker skulle komme frem også, fordi Gud var sint på dem, eller Gud var litt dømmende. Og de måtte bekjenne sine synder før de på en måte kunne få Guds tilgivelse og nåde igjen. Og det er noen som har kanskje vokst opp med den tankegangen, og jeg vet at det er noen pinseretninger. Også er ikke alle pinseretninger, men jeg er en del av en pinseretning selv. Men en del pinseretninger, de har den tanken her at du har på en måte tillit så lenge til, du har tillit så lenge du har bedt om tilgivelse, så har du tilgivelse. Så du må hele tiden passe på at du har på en måte, det er nesten så du mister frelsen hver gang du har gjort en synd, og du ikke har gjort opp den synden. Så er du på vei allerede til helvete hvis du ikke har gjort opp den synden. Så det er liksom du har frelst til du har bekjent din synd. Eller du er frafallen, mener jeg, til du har bekjent din synd. Så blir du kristen igjen. Og så faller du, og da faller du ut av nåden, og faller du ut av det å være kristen igjen, og så må du bekjenne dine synder. Og så er du på en måte, du kommer inn, og du er kristen igjen. Og hvis du skulle ha gjort en synd og ikke har bekjent den, og Jesus kommer tilbake, eller du dør i en ulykke, eller et eller annet sånt nå, så kommer du ikke med til himmelen, og så videre. Og det var litt av den tankegangen jeg satt med, egentlig, da jeg vokste opp også. Og kanskje litt av den tankegangen som mange har hatt i Norge. Jeg tror ting har forandret seg en del de siste årene, og det er kanskje ikke så mange som forkynner akkurat det men det noe av tankegodset, noe av tankegangen, tankemønstret, det sitter der fremdeles i mange. Og man har det litt sånn i bakhodet, oppå si, litt sånn i underbevisstheten, så har man liksom litt dette synet om at Gud, han er på en måte ikke helt fornøyd med oss, eller han har ikke helt tillit til oss, før vi har bekjent vår synd, og så videre. Men Gud, han tilgav deg dine synder en gang for alle på korset, faktisk. Og du trenger ikke å be om tilgivelse for å få hans tilgivelse igjen. Det er ikke noe feil i å bekjenne dine synder og så videre. Jeg sier ikke at du ikke nødvendigvis må gjøre det. Du har et forhold med Gud. Så det er en bra ting å gjøre. Men det er ikke sånn at Gud ikke har tillit deg før du har gjort det. Så ser du forskjellen? Det handler om et forhold også. Og det er bra å bekjenne ting for Gud. Ikke sant? Sånn som du gjør kanskje med kona di eller venner og så videre, så bekjenner du ting, så ikke sant? For å gjøre opp ting, så er det av og til bra å prate med dem. Og det er bra å prate med Gud. Hvis du har falt i en synd, hvis du sliter med pornografi, eller sliter med når det skal være røyk, eller snus, eller hva det skulle være, så snakk til Gud med det. Så gå til han med det. Si at jeg sliter på det, med disse tingene. Jeg har falt i disse tingene, og jeg ønsker ikke å falle i disse tingene. Hjelp meg til å se hvem jeg er. Hjelp meg til å se min verdi. Åpenbar din kjærlighet for meg enda mer. Så at jeg slipper å falle i disse tingene som jeg gjør galt. Og av og til også så har vi kanskje stolthet og så videre, og det er ikke noe feil i det å be Gud hjelpe oss til å se de tingene. Men vi må ha dette bildet at Gud ønsker det beste for at han er kjærlighet.
Og fordi han er kjærlighet, så, så ønsker vi også å gjøre det som han ønsker å gjøre. Vi ønsker å være det han er. Og noen ganger så handler vi ikke slik han er. Ikke sant? Vi handler ikke alltid etter det bildet som vi egentlig har skapt i. Vi oppfører oss ikke helt slik. Og derfor så trenger vi å fornye våre tanker. Fornye våre tanker, ikke sant? Romerne 12, 2 snakker om det, at la dere ikke sikter ikke like denne verden, eller bær ikke lik denne verden. Ikke oppfør deg lik denne verden, eller ikke tenk. På noen oversettelser, ikke tenk som denne verden tenker. Men bli forvandlet ved, ved fornyelsen av deres sinn, ved deres tanker. Så du trenger å fornye dine tanker. Og det er det det hele handler om. Bibelen snakker, hvis du leser sine Paulus sine brev, så snakker han aldri om at du skal prøve å bli en person du enda ikke er. Men han snakker om å fornye våre tanker om hvem vi er. Hvem i sannhet er. Rundt sannheten om hvem Gud er, og hvem du er. Og, men vi har hatt kanskje litt ut på sidespor her av det jeg egentlig begynte på her, men noen ganger så har vi den ene siden, har vi liksom bildet at Gud han står bak, han tillater det går onde å skje på en måte, han er dømmende, det er han som står bak drap, mord, han som tillater det, ikke sant, at drap, mord og krig og alt onde som skjer i denne verden er på en måte Gud som står bak på sett og vis, og det er mange som ser på Gud som det, når ulykker skjer og så videre og så videre. Så tenker man at det er Guds straff. Guds straff over den nasjonen, eller Guds straff, og så videre. Og vi lever ikke i det gamle testamentet lenger. Jeg ønsker bare å si det, at vi lever ikke i det gamle testamentet lenger. Og det er en stor forskjell på det gamle testamentet og nytestamentet, og jeg har ikke tid til å gå inn på det. Men vi, også, vi kan ha dette synet av Gud, at Gud blir på en måte fremstilt som en sint Gud som hater, når vi hater oss nærmest, når vi gjør noe galt, eller hater syndere, og så videre, eller hater ting, og når vi gjør gale ting, når vi gjør synd, og så videre. Ja, Gud hater synd, men Gud hater oss ikke fordi vi gjør synd. Gud hater ikke oss. Han hater til og med ikke synderne. De som ikke er kristne, han hater til og med ikke dem. Mange som kanskje sitter med litt sånn, men. Gud gjør ikke det. For så høyt har, hva står det i Johannes 3,16? For så høyt har Gud elsket de kristne. For så høyt har Gud elsket de som har gjort alle ting perfekt. For så høyt har Gud elsket de som ikke har gjort noen synder. Står det det? Nei, det står at Gud, for så høyt har Gud elsket verden, kosmos. Verden betyr alle mennesker i denne verden. Og det var en åpenbaring når Jesus sa dette her. For jødene, de trodde at Gud var for dem, og Gud var imot alle andre. Og når Paulus kommer med denne beskjeden om at evangeliet er for alle, så er det mange jøder som blir sinte på ham, på grunn av det. Fordi de trodde at det var forbeholdt jødene. Men Jesus har elsket verden, alle mennesker i denne verden. Jesus sier dette ved noen anledning, jeg kommer ikke for å dømme verden, men for at verden skulle, det står videre med Johannes også, Gud kom ikke til verden for å, Jesus kom ikke til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Og Jesus sier det også litt senere faktisk i Johannes, så sier han det samme, gjentar han det egentlig, at jeg kom ikke til for å dømme. Jeg kom ikke for å dømme mennesker, men jeg kom for å sette dem i frihet. Jeg kom for å frelse menneskene. Ikke for å dømme dem. For det var det mange mennesker hadde. Det var det det bildet mange mennesker hadde av Gud. Før Jesus kom. At Gud skulle komme og dømme mennesker. Men så sier Jesus dette her. Jeg har ikke kommet for å dømme deg. Jeg har ikke kommet for å dømme mennesker. Men jeg kommer for å frelse dem. Jeg kommer for å sette dem i frihet. Jeg kommer ikke for å dømme. Og du ser at Gud, han er ikke en schizofren Gud. Han kommer ikke for å dømme. Det er veldig klart hvis du leser litt og studerer litt i Nytestamentet. Så vil du se det. At det er ikke en annen Gud du finner i Gamle Testamentet og på en måte en annen Gud i Nytestamentet heller. Gud, han er ikke en schizofren Gud. Men Gud er den samme. Men i det Gamle Testamentet så ser vi bare stykkevis og delt av hvem Gud er. Men gjennom Jesus Kristus så har vi fått den fulle åpenbaringen om hvem Gud er gjennom Jesus Kristus.
Derfor så trenger vi å studere om Jesus Kristus. Og jeg sier ikke at vi skal kaste ut det gamle testamentet eller noe sånt. Vi trenger å se hele Bibelen, vi trenger å se hele sammenhengen, og jeg elsker å lese, jeg liker å lese det gamle testamentet også. Men vi trenger å ha dette her i tankene når vi leser gamle testamentet også, at dette var under, dette var en annen tid. Og veldig mye av det vi leser i det gamle testamentet var også under det vi kaller for lovens tid. Selv mye av det som David sier i salmene og så videre, var under lovens tid. Og selv de tingene David av og til sier om Gud og så videre, er ting som han sier ut fra sitt hjerte. Og ikke sant? Noen ganger så sier han til Gud, må du drepe det ugudelige og så videre. Og egentlig så bare taler han ut sitt hjerte. Det er på en måte ikke Gud som sier det, det er David selv som sier det. Fordi han på en måte bare taler ut sitt hjerte hva han føler. Og noen ganger så kan man føle det, ikke sant? At Gud virkelig ta hånd om de, ja, mine fiender, ikke sant? Og vi kan være sinte på mennesker og så videre. Og David er ærlig, rett og slett. Men det vil ikke si at Gud er slik. Det vil ikke Gud si at Gud, selv om David av og til sier det, så vil ikke det si at Gud sier det. Jeg vet ikke om du ser forskjellen på det. Og det er skriftsteder i det gamle testamentet som er vanskelige. Jeg skal innrømme det. Men som sagt, de som skrev det gamle testamentet også, de så stykkevis og delt, de så ikke det hele bildet, men når Jesus kom, så viste han i sannhet hvem Gud er. Så Gud, han er ikke schizofren. Gud, han er ikke en schizofren Gud. Jeg tenkte faktisk at jeg skulle gjøre denne undervisningen i dag ganske kort og så videre, men jeg ser at jeg klarer ikke å gjøre disse tingene korte. Men jeg tror faktisk jeg snart skal avslutte denne her, og så har jeg en del til neste uke også. Jeg skal snakke litt om de gode nyhetene, egentlig. Hva de gode nyhetene handler om først av alt. Og så har jeg egentlig lyst til å ha en liten del, en mindre del, neste uke også. For jeg ønsker ikke å gjøre disse opptakene alt for lange, for da tror jeg mindre folk egentlig ser på dem og kommer inn på dem og så videre. Spesielt på opptaket, så hvis det er kortere, så vil det kanskje flere se på det og få tak i det. Men jeg håper jeg har forklart deg i dag at Gud, han er ikke en schizofren Gud. Og du er heller ikke en schizofren person, og jeg skal snakke litt mer om det neste del av denne undervisningen. Men jeg ønsker bare å avslutte med dette her i dag også, at husk dette her, at Gud, han er ikke en Gud som ønsker å dømme deg. Det er ingen fordømmelse for dem som er i Jesus Kristus. Og selv de ikke-kristne ønsker ikke Gud å dømme. Jeg sier ikke at det ikke skal komme en dag da Gud må dømme de levende og døde. Jeg sier ikke det. Men Gud ønsker at alle skal bli frelst. Han ønsker å ta imot alle. Han ønsker at alle skal komme til sannhetens erkjennelse. Han ønsker at alle skal vite de gode nyhetene. Og en av de tingene som hindrer oss til å fortelle de gode nyhetene, fortelle evangeliet, det er vårt bilde av hvem Gud er. Det er derfor det er så viktig for meg, her jeg bor og jobber ute i Thailand, og virkelig formidle at Gud, han er kjærlighet, og hvem Gud virkelig er. Og jeg skal ikke si at det er lett. Av og til så blir man veldig misforstått på den ene eller andre måten. Noen ganger så blir man misforstått at man kanskje snakker for mye, at man kanskje, ja, at man forteller litt for mye om at folk er sånn og sånn, og at man ikke skal gjøre dette her og ikke skal gjøre dette her, at man nesten blir litt lov, eller på den andre siden at man blir misforstått på dette her, at ja, da kan jeg gjøre hva jeg vil, siden jeg ikke er under loven, og siden Gud elsker meg og så videre, så kan jeg like godt, da kan jeg jo drikke meg full, og det spiller ingen rolle om jeg, ikke sant, har forskjellige kjærester og ligger rundt med forskjellige personer og eller er utro mot kona mi eller et eller annet sånt, og det gjør ikke så mye. Og her jeg jobber ute i Thailand, så er det faktisk et problem. Og jeg ser at folk kan misforstå dette her. Og å finne den balansegangen er ikke alltid like lett. Men jeg har bestemt meg for dette her, å virkelig fortelle om hvem Gud er, og hvem vi er i Gud. Og jeg har tro på det,
At hvis du virkelig finner ut av det, hvis du virkelig får en åpenbaring om det, og jeg har sett det i mitt eget liv, jeg har sett det bare disse par siste årene, bare sett det nå mens jeg har vært gift i 1,5 år, og jeg ble sammen med kona mi faktisk i går, så er det 2 år siden vi ble sammen. Og jeg har sett det også i vårt forhold. Av og til så har jeg glemt hvem jeg er. Jeg har blitt sint, og jeg har nesten ikke kjent meg selv igjen. Og hvis jeg ikke hadde hatt den undervisningen jeg forteller deg i bakgrunnen, så tror jeg nesten ikke hadde, jeg må si, det hadde vært vanskelig, hadde vært mye mer vanskelig i hvert fall, å gått gjennom de 1,5 årene jeg har gått gjennom nå. Fordi jeg vet hvem jeg er, fordi jeg har funnet ut hvem jeg er, fordi jeg vet at Gud bor i meg og så videre, så har det ikke vært så vanskelig å tilgi, det har ikke vært så vanskelig å gi slipp på ting, men før så hvis jeg hadde gått gjennom de tingene jeg har gått gjennom det siste året, og jeg trodde at det høres ut som at det er veldig mye, det er ikke veldig mye, men det har vært noen tilfeller, og hvis jeg hadde identifisert meg med de situasjonene og tenkt at dette her er meg slik jeg er, og jeg kan ikke forandre på det eller noe sånt nå, at dette her slik jeg er, så ville det vært veldig vanskelig. Jeg ville kanskje fordømt meg selv for veldig lenge, og så videre, og vært redd, vært fryktsom. Er dette virkelig hvem jeg er? Hvordan kan jeg gjøre, hvordan forsa jeg det jeg er? Er dette virkelig sånn jeg er, egentlig bare? Kan jeg forandre meg, på en måte? Men jeg har sett dette her, igjen og igjen så har jeg sett dette her, så når ting kommer opp, så har jeg gjenkjent ting, og jeg har sagt at du vet at dette her er ikke hvem jeg er. Jeg vet at det er ikke hvem jeg er. I sannhet hvem jeg er. Jeg er ikke en person som er både god og ond på samme tid på en måte heller. Det er ting som har programmert meg, ja. Og det er noe som heter kjødet. Men det er ikke du. Det er ikke deg. Kjødet er ikke deg. Det er ikke din personlighet. Det er ikke hvem du i sannhet er. Du kjemper imot noe som heter kjødet. Du gjør det. Men kjødet handler om en tankegang, en tankemåte, en tankemønster som du må bli kvitt. Det er det kjødet egentlig handler om. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det. Jeg skal komme, jeg har andre undervisninger på det, og kanskje jeg vil snakke mer om det også i løpet av sommeren. Men det var på en måte litt sånn vitnesbyrd mitt også. Men dette er budskapet som virkelig ligger meg på hjertet. Det er å finne ut hvem du er. Og jeg har satt hovedoverskriften egentlig her, eller noe av visjonen som jeg har, og min kone har også, er å gjenopprette de som har et knust hjerte eller knust liv. Egentlig kanskje vi vil sette headingen for det, for tjenesten vår er dette her med gode nyheter for de knuste hjerter. Good news for the broken hearted. Og det er kanskje noe som vi kommer til å sette, vi har ikke helt kommet til konklusjonen på det enda, men dette her er vår visjon. Det er å gjenopprette de som har et sønderbrutt hjerte. De som har opplevd et sønderbrutt liv. Og jeg tror at hvis vi virkelig får tak i dette her, hvem vi er, hvem vi i sannhet er, og hvem Gud er, hvor høyt han har elsket oss, så vil vi være med på å gjenopprette de som har et sønderbrutt liv, de som har et sønderbrutt hjerte, og så videre. Og jeg håper at du kan være med meg på det. Enten fortelle det videre til andre, eller del den undervisningen gjerne med andre mennesker. Og del dem gjerne rundt på Facebook eller andre steder. Del gjerne den undervisningen. Så jeg vil bare oppfordre deg til det. Så få gjerne med deg den undervisningen, og del den gjerne med andre mennesker. For jeg tror på at det vil være med på å sette andre mennesker i frihet. Jeg tror på den undervisningen, at det vil sette andre mennesker i frihet. Jeg har sett det, jeg har erfart det selv, og jeg har erfart at det kan være med på, eller det er med på, å sette frustrerte kristne i frihet. Og det er mitt hjerte, å sette frustrerte kristne ut i frihet. De som har opplevd et sønderbrutt liv også, de som har opplevd et knust hjerte, de som har opplevd et frustrert liv, og så videre, jeg ønsker å være med på å se at de blir satt i frihet. Og jeg håper at du som lytter på denne undervisningen, at jeg har fått lov til å bety noe, at det jeg har sagt i dag har fått lov til å bety noe for deg. Og så det er min bønn og mitt hjerte. Det er virkelig at du skal fått noe ut av denne undervisningen, at du skal ha forstått noe av denne undervisningen i dag. Og forstå dette her, at Gud, han er ikke en schizofren Gud, som egentlig har vært hovedoverskriften for denne undervisningen. Og hvis du skulle ha et hjerte om å hjelpe oss og støtte oss,
så tar vi gjerne imot det, mot en støtte. Og økonomisk støtte også. Vi trenger det både for å jobbe her ute, som vi jobber her ute i Thailand. Vi har en del utgifter. Jeg har en hel familie som jeg må forsørge på fire. Vi har fire stykker. Og inntekten min egentlig kommer gjennom både gjennom netto og det at jeg driver som misjonær her ute. Og gjennom venner og familie og så videre. Og hvis du skal være med på, ønske å være med på å hjelpe oss til det, så føler jeg fri til å være med og støtte oss i det. Og som sagt, hvis du føler at du har fått noe av den undervisningen og ønsker å velsigne oss noe tilbake, så er det en måte som du kan være med på å velsigne oss tilbake på. Så bruk gjerne kontonummeret som du finner på bibelundervisning.com, eller du kan bruke mitt telefonnummer, på min norske telefonnummer. Jeg bor i Thailand, men jeg har et norsk telefonnummer som du kan sende inn penger på. Du kan bruke Vipps, eller du kan faktisk også bruke Skandiabanken. Hvis du har Skandiabanken, så kan du bruke det, vennebetaling på Skandiabanken. Men du kan bruke Vipps på telefonnummer. Og kanskje andre banker også har denne tjenesten. Jeg vet at DNB er jo, Vipps er jo på DNB. Men det er kanskje andre banker som har denne samme tjenesten. Men gå på vennebetaling og skriv inn dette telefonnummeret. Eller på Vipps. Og telefonnummeret, det er 900-90-354. 900-90-354. Så gjør gjerne det. Gud velsigne deg, og ha fortsatt en riktig god søndag. Gud velsigne deg.